Det er flere som har sagt at å gå på gudstjeneste med Ranne Hauge, det er litt som å gå på rockekonsert. Oi, det er... det er... Ja. Ja, det er jo ganske, ganske sterke ord her da. Det er sterke ord, og så er en utfordring jeg. Når du sitter her nå, så må du jo på en måte ja, bevise at... Jeg er jo ikke så veldig... Jeg er jo ikke så veldig rocka av meg, men... Veldig bra. Det er jo mer gospel som har vært, vært tingen min, og det håper jeg jo at jeg får muligheter til å på et nytt sted i en eller annen form, selv om jeg nok ikke skal spille fullt så mye for kor, og kanskje heller ikke for solister som det jeg har gjort den tiden jeg har vært her. Vet du ikke hvor mange forestillinger og oppsetninger du har vært med på? Nei, der har jeg gitt helt opp å telle, altså. Men jeg har nå, altså hvis den bare teller i antall gudstjenester, så har jeg jo hatt rundt 50 gudstjenester i året i 19 år. Og så har jeg hatt korøvelser med barnegospel og Soul Children stort sett hver torsdag i skoletida eller skoleåret i 19 år. Så det begynner jo å bli noen hundre runder da, og ganske mye mengdetrening både for meg og andre. Så, men det har vært så fint. Jeg har ikke gått lei i hvert fall. Av de 1000 gudstjenestene dine, hvem har vært den beste da? Jeg har et forslag, men du kan få komme selv først. Det er nå et par veldig, veldig sterke, fine ting. Det er litt vanskelig å komme utenom denne julaftens gudstjenesten i 2008, da man hadde levende sauer i kirkerommet, synes jeg. Den står ganske høyt. Ja. Og så er det klart at gjeninnvielsen av kirka i 2010 var en stor ting å være med på. Og veldig, veldig spennende med disse... regnbuemessene som vi hadde her. Det var både rørende og vakkert og fint. Og så har det vært noen Harry Potter-gudstjenester som jeg har både lett meg veldig inn i og hatt mye moro med. Men jeg synes det er vanskelig å velge, altså. Det er så mye bra. Fikk jo prøvd det litt på utendørs gudstjenester også. Ja, det også. Den store på Malmplassen i jula 2009, det var jo, helt fabelaktig fint. Ja. Både det at det var mye folk, og at stemningen var så annerledes, og mot lysere dager ble sunget for første gang og alt det der, og så var vi så heldige med været. Det var spinnkalt 12 timer før, og spinnkalt 12 timer etterpå, men akkurat da var det behagelige sånn 5-6-7 minusgrader. Og det synes jeg var en fin gest, hvem det nå var som la til rette for akkurat det, men det... Det var veldig bra. Det må jo nesten være sjefen selv, for kirke var oppe på Vatnet, så vi måtte jo flytte ut. Ja, men fikk vel litt sånn, litt sympati og litt drahjelp akkurat da, kanskje. Ja, det er jo mange ting på merittlista, men det blir jo en av punktene, det at du fikk Arnfinn Strømhold til å skrive julesang. Ja da, og han forteller jo den historien veldig bra selv, men han hadde jo egentlig gitt opp og trodde at det ikke skulle bli noe, så... Hvis ikke Kjell Andreas Tøring og meg hadde stilt opp på intervjuet i Adresseavisa og sagt at det nå er Arnfinn Strømvål i gang med å skrive en sang, så kan det hende at det ikke hadde blitt noe. Men da hadde det stått på trykk, så da ble det. Mm. Og han leverte jo virkelig da. Det må jeg jo si. Det er noe med kunstnere også. Litt artig for meg av utviklingstjenesten, fordi jeg filmet jo den, ja. Og sørget for at du ble sett av 1,4 millioner nordmenn, både i Dagsrevyen og TV2-nyhetene. Så husker jeg veldig, det er jo ganske stort å tenke på det, altså, at hvor stort det ble, og vi var vel hovedoppslag på enten VG eller Dagblad, sin nettutgave, en liten stund, med bilder i formalplassen, og utviklingstjeneste på Øres. Og så skjedde det et eller annet nede i Vatikanet i forbindelse med middagsmessen der. Det var en eller annen som kastet seg over paven i det han var på vei inn i posisjon. Så da rykket paven opp på førsteplass, og så var Røros menighet nede på andreplass. Men det var mye bra kirkestoff på nettavisen akkurat den kvelden. Følte du forbi godt av paven den gangen? Nei, det må man tåle. Hva er ditt største ønske for tiden på nytt sted? Det er jo egentlig akkurat det samme som det jeg sa når jeg kom hit den gangen, at jeg håper at jeg kan få bety noe for noen.
og at jeg kan få være med og utgjøre en forskjell, om så bare på et sånt hverdagsplan. Og det er jo det jeg reiser til slagen og ønsker å gjøre, altså rett og slett være prest for hverdagsfolk i hverdagen. Og at noen kan kjenne at det var godt at jeg var der og gikk akkurat det stykket vei i lag med dem. Det er egentlig bare det jeg ønsker. Men jeg tenker at det er jo det største det går an å ønske i hele verden. Så jeg tør egentlig ikke å legge lista høyere enn det.